Ja, da det på tide å høre hva gårsdagens Valdres-målord betydde. Håkon? Ja, det var vel et ord som ikke var tøft å bruke, kanskje, men pøsakikert var en smågutt som fant på mye gode ideer, a la Emil i Lønneberga, kanskje. Han var jo en pøsakikert. Og så var det da purkestykker, og det var en litt dårlig skøyerstrykk som kanskje var litt vondsinnet, vil jeg si. Det var et purkestykke. Ole Hittog, det er da en som har lett for å finne ord eller lett for å prate. Han er Ole Hittog. Ok. Og dagens tre ord? Dagens tre ord er møkjakok, kvemin og kjeldarstrupe. Møkjakok, det er en møkjakok ligger på jordet gjennom vår eller høst. Og kjeldarstrupe er krabba ned i kjeldarstrupen. Ja, vil du vite hva disse ordene betyr? Følg med i morgen.